Takk skal du ha. Nå har vi jo hørt Heidi, hva hun som enkeltperson ut fra sin erfaring har skapt og i dag hjelper andre. At det startet nettopp i vårt felles hjemfylke, det desto mer oppsiktsvekkende, siden det liten tradisjon på våre kanter for sosialt entreprenørskap på dette området. Hun har gått nye veier, og derfor fikk hun også Nasjonalforeningens demenspris for Nord-Trøndelag. Og det klart at dette uværet av en dame en utfordring også for Nasjonalforeningen, som hun for kommunene hele tiden, og det bra. Nasjonalforeningen for Folkehelsen i dag en interesseorganisasjon for personer med demens og deres pårørende, blant andre ting. Som organisasjon har vi en 100-årig historie å vise tilbake til som sosiale entreprenører, først på tuberkuloseområdet, senere innen sykepleierutdanning og eldresenteret. Det vi nå opptatt av, det hvordan vi kan videreføre dette entreprenørskapet inn i demensomsorgen i møte med utfordringene vi ser 10-15 år fram i tid. Og siden Nasjonalforeningen, som dere hørte, så heldige at vi har fått TV-aksjonen i år, så håper vi jo at alle dere som her også vil være med oss i å nå frem med dette. Nytenkning i demensomsorgen betyr ikke at vi allerede i dag har en rekke fiks, ferdige tiltak og forslag å komme frem med på dette området. Men vi tror de vil komme som følge av den prosessen vi nå inne i. Og i første omgang dreier det seg om å tenke annerledes. Vi har rett og slett endret fokus. Sagt på en enkel måte, ønsker vi nå å sette personen i sentrum, fremfor å ta utgangspunkt i sykdommen. Det betyr at vi prøver å se mulighetene hos den som syk, fremfor problemene en demenssykdom skaper. Demens oppstår på grunn av en skade i hjernen som gjør at funksjoner faller bort. Men i de tidlige stadier denne skaden liten. Og fortsatt har personene store ressurser. Og det disse ressursene vi vil ha tak i for å kunne gi en bedre demensomsorg enn vi gjør i dag. En aktiv omsorg som kan gjøre lettere å leve med demens, og samtidig som den bidrar til å bremse sykdomsutviklingen og lar personer med demens få flere år med tilstedeværelse i sitt eget liv. Men hvordan mobiliserer vi disse ressursene? Ja, svaret fikk vi under en av Alzheimer Europes årlige konferanser i møte med The Scottish Dementia Working Group, som presenterer seg med denne brosjyren dere ser et eksempel på her. Det en organisasjon drevet utelukkende av og med personer med demens, og har i dag vel 100 medlemmer. Og de ga oss en helt klar tilbakemelding at de ønsker ikke at pårørende, organisasjoner og fagfolk skal være deres talerør uten at de selv kommer til ordet. På norsk så kaller vi det ganske enkelt brukervedvirkning. Det jo et kjent konsept, og på flere måter har Norge vært et foregangsland med å bringe fysisk funksjonshemmede med i samfunnsoppgaver og i planlegging. Men i demensomsorgen så har brukerperspektivet hittil vært så godt som fraværende. Ja, ikke engang som honnørord har det vært trukket særlig fram i denne sammenheng. Og da snakker vi om et brukerperspektiv som gjelder både på individnivå og på systemnivå. På individnivå betyr det at den som får diagnosen demens forblir sjef i eget liv, slik Heidi så tydelig har snakket om. At de får gi uttrykk for ønsker, behov og preferanser for en fremtid som blir helt annerledes enn de hadde tenkt seg. Hvordan skal jeg komme tilbake til? På systemnivå har skottene vist at brukermedvirkning ikke bare mulig, men det faktisk en forutsetning for offentlig planlegging i demensomsorgen. Og deres motto går jo klart fram her. De vil at deres stemme skal høres, og de har virkelig blitt hørt. Siden 2008 har de hatt en betydelig innflytelse på demenspolitikken i Skottland. De har drevet kampanjer for en bedre demensomsorg over hele landet, og bare ved å stå fram så har de maktet å redusere
de stigma som fortsatt eksisterer rundt denne sykdommen. Så slik sett representerer de en utfordring for Nasjonalforeningen som interesseorganisasjon, men også for utforming av den offentlige demensomsorgen. Forut for den andre demensplanen som ble laget i Storbritannia, ble det avholdt vel 100 dialogmøter over hele landet mellom grupper av personer med demens og de som utarbeidet planen. Nasjonalforeningen arbeider i dag for at brukerne skal spille en helt annen rolle og en sentral rolle i den nye demensplanen vi håper vil komme i tilslutning til den varslede omsorgsplan 2020. Ja, hvilken form for brukerinnflytelse er det egentlig vi snakker om her? Så langt har nok både vi som organisasjon og staten gjennom Helsedirektoratet brukt mye av vår tid til å informere brukere, pårørende, om tiltak, tjenester og rettigheter, altså den nederste linjen her. Jo da, vi har sporadisk i Nasjonalforeningen også konsultert noen av våre samtalegrupper og enkeltpersoner med demens om brosjyrer og tiltak vi kunne tenke å iverksette. Vi har i dag en yngre person, det vil si en mann i 50-årene, med demens, som representerer oss i Alzheimer Europes rådgivende organ, der personer med demens fra 12 nasjoner i Europa møtes et par ganger i året for å gi organisasjonen, den europeiske sådanne, råd. Og i vårt møte med helse- og omsorgsministeren for et par uker siden, så var han med og kunne fortelle en meget lydhør minister om sine erfaringer med det å få en demensdiagnose, ikke å få oppfølging, om sitt daglige liv, og ikke minst som sin nye rolle som internasjonal rådgiver. Det var spennende. Vårt neste skritt i Nasjonalforeningen vil være å knytte til oss en tilsvarende gruppe av norske personer med demenssykdom som kan bidra i vår strategiske tenkning fremover. På sikt vil vi også legge til rette for en representasjon i styret, men det må tilrettelegges spesielt. Vi føler at vi som interesseorganisasjon i dag ikke vil ha troverdighet overfor sentrale og lokale politikere om vi ikke i fremtiden baserer vårt påvirkningsarbeid på den erfaring brukerne selv deler med oss. Og samtidig bidrar brukernes innflytelse til at vi kan identifisere nye arbeidsområder på bakgrunn av deres reelle behov og opplevelser. Og på den måten supplere den offentlige demensomsorg med vårt sosiale entreprenørskap. Nasjonalforeningens målsetning er at i alle kommuner hvor våre 500 helselag og demensforeninger arbeider, så skal personer med demens stå sentralt i det påvirkningsarbeid vi ønsker å gjøre overfor lokalpolitikere. Men en helt avgjørende forutsetning for å kunne oppnå reell brukerinnflytelse for personer med demens, det er at diagnosen stilles så tidlig som mulig i forløpet, mens hun eller han fortsatt er i stand til å delta i planleggingen av sitt eget liv, til å kunne påvirke omsorgstilbudene for egen del og for andre i samme situasjon. Og som dere ser her, så er vi ganske langt fra dette i dag. Men de som kan hjelpe oss med å bedre på nettopp denne situasjonen, ja, det er akkurat dere som er her i ettermiddag. Jeg vet ingen annen pasientgruppe jeg som vil ha funnet seg i å gå så lenge med symptomer som stadig forverrer seg uten at de fikk vite hva som var årsaken. Og dette er ikke år i noen lykkelig uvitenhet. Det er år med angst, uro, depresjon, tilbaketrekning, isolasjon, men fremfor alt så er det tapt tid. Og her hviler ansvaret tungt på den kommunale helsetjeneste. Det er mange årsaker til dette, jeg vil bare nevne ett. Nemlig viktigheten av et tverrfaglig demensteam som arbeider i kommunen, som finner og utreder personer med mistanke om demens. Et meget effektivt, billig lavterskeltilbud som er helt nødvendig for å starte et godt pasientforløp for den som får en demenssykdom. Fastlegens avgjørende rolle fremgår jo også av disse tallene. Nå har Nasjonalt råd for prioritering i helsevesenet nylig vedtatt at det skal lages nasjonale retningslinjer for forebygging, utredning, diagnose og behandling av demens.
Jeg vet jo at kommunene sikkert ikke veldig glad for alle disse nasjonale retningslinjene som legges opp av hverandre. Men for oss betyr dette at Nasjonalt råd for prioritering signaliserer nødvendigheten av at det gjøres noe med den uverdige situasjonen. Men vi har gode nok erfaringer i dag til å opprette nye demensteam i kommunen i morgen. Vi trenger ikke vente på retningslinjer. En av de opplevelsene helseministeren fikk høre fra vår representant i den europeiske rådgivningsgruppen, var at han hadde følt det som et stort tomrom da han kom ut fra legekontoret med diagnosen og ble kastet ut i en hverdag han overhodet ikke var forberedt på. Han sto alene med et kaos av tanker om fremtiden, og senere opplevde han at veldig mange hadde vært i samme situasjon som han. Og hva dette tomrommet bør erstattes med, er det som vises på denne plansjen. Det er sikkert ikke så lett å lese det som står her, men innholdet i dette er en garanti som ble gitt fra 1. januar i år i Skottland til alle som får en demensdiagnose. De får umiddelbart tilbud om oppfølging i ett år fremover av en navngitt person som er utdannet for dette, sammen med de pårørende naturligvis. Igjen et tiltak som Scottish Dementia Working Group så klart hadde artikulert behovet for. Som dere kanskje kan lese av denne plansjen, eller ikke lese, så er meningen med dette tilbudet at først skal de lære seg hva sykdommen er, få vite hva de kan gjøre for å mestre den, og hvordan de kan være med på selv å bremse forløpet. Det gir dem en mulighet til å få kontakt med likemenn, motivasjon for å opprettholde og videreutvikle sine sosiale nettverk for å motvirke den isolasjon som mange går inn i etter en slik diagnose. De får støtte til sammen med sine pårørende selv å planlegge sine fremtid, hvilke tjenester som kan være ønskelig, hvem som skal samtykke for dem den dag de selv ikke lenger har samtykkekompetanse, også praktisk hjelp i økonomiske, juridiske og andre spørsmål. Denne garantien, som er gitt og finansiert av den skotske regjering, gir derfor en unik mulighet til å komme i forkant av problemene, ikke bare for den det gjelder, men også for dem som legger planer for den fremtidige demensomsorg. Og unngå det som så ofte skjer i vår egen demensomsorg, at tiltakene først settes inn når konturen av en krise nærmer seg, eller allerede er et faktum. Ja, hvor langt er vi fra dette i dag? Jeg har vært inne på diagnosen. Vi er inne i den sjette år av den nasjonale demensplanen, og det kan synes langt frem. Oppfølgingen av den enkelte i kommunen er sterkt avhengig av hvor du bor. Et tilbud om dagaktiviteter som lar personen med demens bruke sine ressurser, klare seg lengre uten tjenester og samtidig avlaste de pårørende, gis i dag bare til 9,3% av brukerne. Til tross for at det står 250 millioner kroner i stimuleringsmidler på statsbudsjettet. Og vi har prøvd å fortelle helseomsorgskomiteen det at det er strålende med disse pengene. Men så lenge de er innrettet mot tekniske ting og lokaler, og ikke kan benyttes, ikke engang i en overgangsperiode til lønn, ja, så taper dette tilbudet i konkurranse med alle de andre personellressursene, sakene som skal løses i kommunen. Og når dette tilbudet ikke opprettes, så blir den syke stadig dårligere, og den som har pårørende ansvaret, blir selv syk. Og dette er på en måte et karakteristisk bilde av hvor vanskelig vi har for å komme i forkant, så lenge så store ressurser beslaglegges i omfattende hjemmesykepleie og tung institusjonsomsorg. Undersøkelser har vist at 50% av pårørende til personer med demens får helseplager, og at 6 av 10 faktisk får alvorlige psykiske problemer. Så vi trenger en ny pårørendepolitikk. Vi trenger en moderne pårørendepolitikk. Jeg skal ikke si så mye om den i dag, men jeg gjengir her forslaget fra Hagen-utvalget,
som blant annet la grunnlaget for sin innstilling under Arendalskonferansen her i 2010. Den samlede pårørendeomsorg, og den gjelder ikke bare demens, det gjelder alle pårørende som tar omsorg for sine nærmeste, den i dag like stor, ja nesten større, enn en offentlig omsorg. Og det dette som står her, det handler om at pårørendeomsorgen blir synliggjort i saksframlegg, i avtaler og i forskning. At menn blir omsorgsyter i større grad i likhet med kvinner. At det blir bedre muligheter for å kombinere jobb og omsorg. Når det gjelder omsorg for ektefelle og foreldre, slik det for barn. At det blir forutsigbare muligheter for avlastning. Fleksible permisjonsregler. Og at arbeidsgiverne forbereder seg på en fremtid hvor stadig flere av deres ansatte får omsorgsansvar, fordi det blir færre til å yte omsorg for stadig flere eldre. Regjeringen har i stortingsmelding 29 gjentatt mange av Hagen-utvalgets forslag, og de varsler de første, jeg vil gjerne si, små skritt i denne retning. Jeg i tvil om at ikke veien blir for lang og farten for lav til virkelig å møte denne utfordringen. Men også frivilligheten tar nye veier. Norge på verdenstoppen i frivillighet, men bare 10% ydes i denne sektoren. Men jeg tror det en genuin vilje i befolkningen til å delta i frivillig arbeid, for det gir så mye tilbake for den enkelte. Men den livslange lojaliteten til en organisasjon det ikke lenger. Nå det saken som engasjerer. Og det noe organisasjonene dyktige på, så det nettopp å rekruttere, lære opp og motivere mennesker raskt til å engasjere seg i en sak. Men frivillighet koster. Det koster å finne, rekruttere, skolere og følge opp frivillige, slik at de blir stabile samarbeidspartnere i avtaler som inngås med den enkelte eller kommunen. Og i utgangspunktet jeg engstelig for at kommunalt ansatte frivillighetskoordinatorer de som skal gjøre dette arbeidet i kommunen. For det ligger noe i frivillighetens egenart, at den lar seg ikke administrere eller styre av offentlig myndighet, men vi går gjerne inn i forpliktende samarbeide ut fra hver vår organisasjons egenart. En av delseminarene på denne konferansen har hatt som tema at helse mer enn fagfolk kan styre. I tråd med dette vil jeg hevde at helsen til personer med demens avhengig av mer enn det fagfolk og frivillige kan yde. For de fleste som ikke selv berørt av sykdommen, vil likevel støte på den i sitt nærmiljø og i det offentlige rom. Vi ikke i mål med vår demensomsorg før vi har fått et demensvennlig samfunn. Og det innebærer en systematisk opplæring av alle som kan komme i kontakt med personer med demens og deres pårørende. Fra de som arbeider i restauranter og i transportbransjen, til butikkpersonale, brandkorpset, idrettslag, kulturinstitusjoner, politi, offentlige ansatte, alle må vite, ha en viss kunnskapsgrunnlag om demens, slik at når de møter et menneske med kognitiv svikt i det offentlige rom, så de hjelpere mer enn hoderystende som går den andre veien. Jeg har selv sett hvordan personer med demens har blitt kastet av trikken i Oslo by, for de hadde ikke betalt for seg. De skjønte det ikke, for det var ikke lenger noen konduktør som ba dem betale med en billett. Og de fikk bot og ble skrevet opp og ble kastet av fordi de snek på trikken. Altså hele samfunnet vårt må innrette seg på en annen måte mot personer med demens. Og det noe av det vi gjennom TV-aksjonen håper at vi skal kunne klare å bibringe til hele den norske befolkning gjennom denne unike anledning. For det først da at personer med demens trygt kan bevege seg ut i samfunnet og oppleve at de blir tatt imot og inkludert i sitt nærmiljø. Takk for oppmerksomheten.